Gratulerer med dagen, Marianne. Gratulerer med dagen, Marianne. Gratulerer med dagen, Marianne. Nå har vi jogget 8 kilometer til ære for det, Marianne. Fordi du feirer bursdag i dag. Så gratulerer med dagen. Gratulerer faen meg med dagen, Marianne. Hei, sann Marianne. Gratulerer så mye med dagen. Stor klem fra meg. Gratulerer med dagen, Marianne. Gratulerer med dagen, Marianne. Gratulerer med dagen, Marianne. Hei, storebroren til kjelleken sin, Marianne. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen, Marianne. Hurra! Gratulerer med dagen, Marianne.